Velkommen i dag skal vi goddamn ha en ny episode på min kanal. I dag skal vi spille mer Happy Wheels. Forrige gang jeg spilte det, så var dere ganske glad i det. Så i dag skal vi spille noe Happy Wheels. Det blir spennende å se hva vi skal spille i dag på denne Happy Wheelsen. Men det vi skal, at vi skal gå på, vi skal gå på rating this week. Let's go, se hva vi finner. La oss gå only for ninjas. Vi starter med den, kom igjen. Ok. Rate 5 to unlock, haha, ja, stopp, ok. Oi, er de laserne farlige? Å nei, shit, det er den der, ja, ok, så det er sånn. Åh, scheisse! Oi, ok, nå dør jeg. Er du helt seriøs? Husker dere forrige gang det her skjedde? Her skal jeg klare. Kom igjen. Hva? Ok, så alle de røde linjene er på en måte... Jeg har bare liksom en sånn... Åh, goddammit! Det var liksom der hvor alle de kommer fra, ja, ok. Kan jeg få unlocket den, eller? Jeg har bare bullshit at det, ok. Åh, nei. Åh, satan! Ok, bra det, bra det, bra det, dude, bra det, dude. Og så bare, whoop! Oi, shit! Ok, det gikk bra, det gikk bra. Åh, nei, det gikk ikke bra. Jo da! Vi er så gode! Vi er så gode! Nei, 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 nei. Du holder deg på! Nei, han er lev. Ah, du har en rett igjennom bolla, hvordan skal det gå? Ok, det gikk ikke, da prøver vi med Epic Ball Throw. Hacks and cheats, instant win, save Timmy. Unlock rate, Timmy, ja, ok, greit. Skal vi save Timmy? Nei. Tre baller, woo! Jeg har to, jeg trenger ikke flere. Ok, der ja. Å nei, jeg vil ikke ha def, der ja, bra. Mer baller. Santa? Ok, la oss bare kaste på Santa igjen. Nei, jeg vil ikke ha Santa. Der ja, ja da! Win, win, win! Nei! Herregud, jeg fortsetter livet! Jeg fortsetter livet! Woo! I'm still alive! I'm going, bitches! Jeg er jo fortsatt i livet, vant jeg. Instant win, save Timmy. Jeg vant! I win! Vet du hva? Ja, vet du hva? Jeg vant! I don't know, dude! La oss prøve noe glass break. Ok, greit. Hvordan fungerer det? Ok, save me. No, ok. Skal jeg save deg? Gikk ikke, ok. Glass break easy. Stabbing no. Stabbing no. Ok, så det er ikke noe særlig stabbing på det her. Kom igjen da, breakthrough. Lars og Tim. Det er Lars og faren. Tim er kidden. Det er ikke noe stabbing her heller. BANG! Men det er stabbing på den der. Herre Jesus. Vi har en liten rampe klar. HÅ! Oi. Ok, nei, ok. Vi har en liten rampe klar. Kom igjen nå! HÅ! Get wrecked, boy! La oss bare knuse glasset her. Nå skal jeg ta den farten her. Jeg skal bruke det. Se, man kan fly også. Ok, nei, det gikk ikke. Kom igjen nå! BANG! Get wrecked! Åh, fly over da! Nei, jeg skal prøve å fly, for det er en glitch. Woho! Nei, det gikk ikke. Ok, kjør over. Knus det her. Sånn, ok. Det her er også stabbing. Let's go, everyone! Aaaaah! Ja da, boy! Who's the best? Rotating glass. Åh, herregud. Der ja! Åh, shit. Der ja. Nei, egentlig ikke, nei. Der ja. Stabbing, yes! Bra det. Åh, nei, se på den der. Ok, nei, det gikk bra. Det gikk bra, det gikk bra. Lifehacks, eller? Ok. Ja! Vi bare lifehacket oss gjennom denne. Grassfall. Åh, nei, hard. Nei. Er det meningen man ikke skal dø? Åh, nei! Ah, ah! Hard my ass! Dø! Wow, you did it! I hope you check out my other levels, selvfølgelig. Dette var en bra level. Wow, I'm the best! I don't know, dude! Let's prøve rope swing rainbow! 3, 2, 1, hopp! Kom igjen nå. Ikke rive armene. Der ja. Aha. Hold i den, hold i den, hold i den, og så slipper du. Bra det,
bra det. Og så, slipp. Ok, hold på denne, Steve, hold på denne, Steve. Der ja! Og så, bra det. Nei, så skal jeg grabbe den. Jeg så ikke det, for det ba meg om å sitte rolig, er det mulig, eller ligge rolig, er det mulig. Kom igjen da. Jeg skal klare den her. Ta ut hendene dine da, din latsabb. Er det mulig? Kom igjen. Sånn, ta ut hendene dine da, hva faen! Sånn, nå bør det gå. Der ja! Jeg måtte bare ha skjermen, nei, musa på skjermen dessverre, sorry for det. Men jeg må nesten, oi! Kom igjen da, break through. Bra. Og så slipp! Oi, nei! Du kommer ikke langt uten armer for å si det sånn. Det er bare noe jeg skal klare. Og så, ta frem hendene, bra. Det er bare noe jeg skal klare. Der ja. Oi, ikke brekk nakken eller noe sånt da. Det er liksom det verste. Der ja. Whoop! Ja, dink. Og så bare slepp, og så hold! Satan, ok. Ninja! Nei, jeg skulle ta tak. Jeg skulle ta tak i goddammit, det spillet her. Kom igjen. Der. Slipp. Bra. Soft. Ikke noe stress det her. Ta tak. Ned. Ta tak i den her. Og seier! Wow! Goddammit. Nice, det er ikke noe særlig lyd på levelen, så jeg må putte min egen bakgrunnsmusikk. Sorry hvis det er kjedelig, altså, men jeg synes det er i hvert fall gøy. The battle! Hva er det her? No need to raid, try to speedrun and save replay. Åh, scheisse! Ok, jeg skal ikke prøve å speedrunne min egen. Ok, la oss se her. Vi tar det rolig. Twins. Åh, satan, din jævla! Ok, kidden er ok. Da styrer vi kidden. Kom igjen, dette går så fint så. Let's go! Der ja, bitch! Oh, fuck. I can't believe you've done this. Attack! Ja! Nei! Ja da! Fuck you, old man! Ok. Skise! Er det flere? Det er Assassin. Nei! Jeg var jo... Du har ADHD. Hvor er den? Satan, der kommer den. Jeg hørte den. Hvor er den? Six and a half hours later. Ok, det går så fint. Har bare stabba den litt gjennom meg. Hvem er neste? Problemet er at han sykler litt av seg selv. The fat guy! 99% impossible. Ikke med meg, for det er ikke impossible. Ikke med meg. Nei, jeg er best. Se her nå. Se hvor easy peasy det er for Guds Place å bare komme seg gjennom alle utfordringer i livet. Ja da! Don't move 4, hvis jeg mover en gang da. Når jeg movea en gang, betyr det at jeg dør? Det betyr at jeg fortsatt lever. Når jeg movea. Ja, se, det funker ikke når du mover. La oss prøve å se hvis jeg ikke mover nå. I'm not touching. Da går det liksom helt smooth. Det er så fint det går hvis man ikke toucher. Oh my god, altså, det er meget bra lag det her, altså. Oi. Watch the show, liksom. Der ja, bra, la oss bare rulle på. Nei, er det goddamn seriøs? Ikke dø nå. Jeg har ikke rørt. Yeah, men jeg movea på slutten, så dytti-di, jeg er best. Yeah, boy. I don't know, Jim. Ok, jeg vil gjerne dø, ja. Nei, ok, det går ikke an å dø, da må jeg vinne, da. Whip!
Er det noe troll i det her da, eller? Haha. Haha. Oh my god! Det der var litt sånn scary. Vi putter den i dead. Er du seriøs? Det må jo være meningen! At den skal sette seg fast der da, eller? Hallo? La oss prøve igjen. Nå skal vi dø. Liksom. Oh nei! Oh my god! Ok, vi tar den. Legger vi den rolig oppi her. Så det går fint for meg altså, men... Hæ? Basketball remake! Slam dunk! Kan jeg se den ut meg selv? Who's the best, all right? Yeah! Grab the basketball! Oh nei! Oh my god! Nei, du må holde basketballen! Det er vanskelig å ta den når man liksom må... Der jeg holder basketballen! Slam dunk! Carry on with the freestyler! Hua! Nei! I've got it in my mind! I've got it in my mind! Se på den der, kan vi view replay? Oh yeah, bare big shot, motherfucker! Oh yeah! Oh, det sexy, ass! Jetpack Flappy Bird! Marit er tilbake! Ok, vent litt. Let's go! Å, herregud, nei! Skal ikke jeg gjennom her? Ja, her ja. Sånn ja. Å. Ok, nå skjønner jeg i hvert fall hvordan det funker! Ja. Nei, jeg forstår det livet jeg er. Nei, ok, nei. Ok, greit. Hvordan skal man liksom klare det der? Leave me to die. Sånn. AAAAAAAAAAAAH! Det der, det der, det der, det da. Det er det jeg sier. Seierne min, seierne min, seierne min. Heart transplant. Det er hjertet vårt, tydeligvis. Gamle mannen. Black and white.